Fra Gimse i Sør-Trøndelag kommer Barcelona den annen, og det er jo imponerende at hun i denne forfatningen vil stille opp her i Ta sjansen. Barnet hun skal føde lyder Victor. Vi skal se om Victor dukker opp. Der kommer Victor, og en kjempeprestasjon av Barcelona. Vi noterer tiden 3,9 sekunder for denne fantastiske dama fra Sør-Trøndelag. Vi ser det nok en gang, Barcelona på vei ned mot vannet, så stormer Victor Kokke ut i sin farkost, og det blir en lynrask fødsel, klokket altså til 3,9 sekunder. Og mine damer og herrer, vi har fått en leder som det kan bli vanskelig å slå i Ta sjansen 1986.